du sjekker data! Penny Lane, liksom! Den er så bra! Bra? Ja, bra! Den er så fint og nytt og fint og den er så fint og nytt og fint og bra et barn! Ja, men pass, larva det kjær du har! Å, pass hele på jentungen! Megge! Tispe! Oppblåste hupe! Se på ski! Øya detter ut av hupe på sånn som hun. Der hun står der og glaner på gutta. Guttegjerne flokk sammen, horunge! Hva? Nei, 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 nei. Det er her hjemme!
Du er Men to be. Men to be. Ikke noe annet sted. Og spesielt ikke på noe bilverksted. Du skal holde deg på kjøkkenet, vaske, stryke, koke. Koke! Sånn som velopprade jomfruer bør og skal. Ah!
Jeg vil
Kanskje. Kan jeg møte deg, mister? Og da er galt med Penny Lane! Kan du si meg det, din flypille? Hva som galt med Penny Lane? Det som galt med Penny Lane, er at dere aldri har latt meg gå så mye som en meter utenfor denne gata. Og det verste er det grunnen deg, min egen mor som kaller datteren sin for en flypille, og som gir meg en uke på ni når jeg 18 år. 18 år, mamma, det for galt! Bravo, unge dame. Det som jeg alltid har sagt. Du som tantar i oppa dagen, og som snytt ut av nesa på ham. Og hvorfor drar ikke du herfra, da? Fordi faren din trenger meg. Og du da, Danny? Hvorfor blir du her år ut og år inn? Si, det er jo simpelthen det, fordi det kryr av vakre babes og kjæringer her. Jeg blir her fordi disse menneskene trenger en kompetent sjelesørger. Gjør vi? Ja. Fordi det er trygt å bo her. Nært og varmt som kokvarm, sjokolade, med marshmallows. Og fordi det skiftende været gir oss og nær enorme muligheter til å smalltalke med hvem som helst, når som helst, så å si. Og fordi vi kjenner hver tomme av data så godt, at vi kan danse i blinde om vi vil. Hvorfor kan ikke du bli med ut i verden, da? Fordi jeg ikke vet. Fordi! Because! Door, leaving a note that she holds.
Thank you.